Hei, og velkommen til min kanal Oksi kan litt om alt. I dag jeg vil invitere dere med meg på sopptur. Og vi skal plukke sopp på Vestlandet. Oksi har viktige regler når det gjelder sopp. Jeg spiser bare sopper jeg er sikker på at det er spiselig. Jeg spiser bare friske og fine sopper. Ser soppen ekle ut, kaster jeg den. Og jeg spiser ikke rå sopp. Såper du kan finne overalt, og i dag jeg var kjempeheldig. Jeg har funnet de på skogsvei. Ikke så langt i skogen, og det er skrubber. Skrubber kan ha forskjellige farger på hatten. Oransje, rød, brun, sort og nesten helt hvit. Skrubber kan vokse under mange forskjellige tre. Det finnes mange forskjellige varianter av skrubber. Ospeskrubb, furuskrubb, eikeskrubb, svartskrubb, furuskrubb, myrskrubb, rødskrubb. Alle skrubbene har et tykt, svampjaktig rørlag på undersiden av hatten, og hører derfor til gruppen rørsopp. Rørlaget hos skrubbene er hvit på unge eksemplarer, og blir grøyaktig med alderen. Rørelaget kan lett løsnes fra hatten. Stilken hos skrubbene har små skjell som står ut. Disse kan være svarte, brune, rødbrune eller hvite. Stilken kan se ubarbert ut. Hatten hos små skrubber begynner med halvkuleformet, med flate etter hvert ut. Kjøttet er hvitt, men kan hos noen arter forandre farge i kontakt med luft. Fargeforandringen skyldes at kjemisk stoff reagerer på oksygen i luften og danner et annet stoff som har et annet farge. Skrubbene har ikke særlig lukt. Alle skrubbene er spiselige så lenge de er faste i kjøttet og ikke markspist. Ospeskrubb, det ser ut at jeg har funnet ospeskrubb, vokser ofte i gruppe. Stilken kan være helt hvit med hvit skrubb. Furuskrubb har kopperrød hatt og rødbrun skrubb på stilken. Jeg var så heldig å ha funnet piggsopp. Det er fantastisk matsopp. Det smaker kjempegodt. Jeg har video på min kanal angående piggsopp. Hvis du er interessert, du kan finne linken under videoen i beskrivelsen. Den sopp smaker kjempegodt. Du kan steike det, og du kan fryse den også. Alle skrubbene er spiselige, men noen kan få vondt i magen av dem når de ikke stekes eller kokes godt. Når du steker skrubb, blir soppkjøttet svart. Ikke farlig, det kan være sånn. Alle skrubbene må stekes eller kokes veldig godt, minst 15 minutter. Nå har vi funnet flere skrubber, og til og med steinsopp. Fantastisk! Soppsesongen for Vestlandet regnes å være mellom juli og oktober, avhengig av været. Men når begynner å komme til oktober, mange sopper er ødelagt og spist av mak.
Min mor er kjempeglad i honningsopp, men det har vi ikke funnet i år. I fjor, på denne plassen, var veldig mange honningsopp, men i år ingen. Stakkars, hun bare leite og leite og leite og leite. På vei tilbake vi har funnet sopp som jeg kjenner ikke så godt. Det ser ut som en blodrørsopp. Hvis du vet hvilken sopp er det, du kan skrive under videoen i kommentarer. Nå er det på tide å gå hjem. Jeg er kjempefornøyd. Jeg har funnet skruber, steinsopp, kantarell, piggsopp. Kjempesopptur. Fantastisk opplevelse. Og husk varmebehandle skrubbene minst 15 minutter. Hvis du liker video, sett en like under video. Og abonner på kanalen min, Oksi kan litt om alt. Og bli inspirert.